Det var en fantastisk uke for meg og alle andre Lizzie McGuire-fans. Fordi casten hadde en liten gjenforening på Zoom, hvor de leste til episoden The Bra Episode. Og nå har den sett av 3 millioner mennesker. Jeg bare nevner det og ser på det her. That's disgusting! Honey, what was I thinking? I should have suggested this months ago. We are all here, and I'm really excited for this. We're not gonna sing. I mean, I can't sing, but I'm no, also... No, I want to... We've got a picture-perfect plan. We've got you fooled. Cause we don't know the best we can. Mrs. McGuire, suddenly... I don't want to go to the mall with you guys. We're supposed to be adults. So tell her we want to shop alone. If you're so adult, then you tell her. Are you insane? Jeg elsker nostalgi og sånne get-togethers. Yeah. Mm. Men jeg må ærlig innrømme, Vegard. Jeg aner ikke hva Lizzie McGuire er. Jeg skjønte det, for du satt bare sånn der og bare... Fortell meg, hva er det for noe? Jeg ser jo at det er et fenomen. Legendarisk serie fra tidlig 2000-tall med Hilary Duff i hovedrollen. Det var jo hennes big break. Er det Disney Channel? Lizzie, det er så Disney Channel all the way. Hvorfor samles liksom hele gjengen nei, nå? Nei, altså greier jo det at de skulle jo egentlig, de ville jo lage en voksen Lizzie McGuire, ja. Men det ble litt sånn mellom på en måte de som lagde serien og Disney Channel, for de som lagde serien, de ville ha med... Altså for å si, de ville ha liksom klittet til Lizzie. Ja, mens Disney Channel tenker children, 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 ja. First. Så det var litt uenighet. Det var litt klink der, but who knows? I hope it happens.